Time 2 av første forelesning i IB 115. Så målet nå å prate litt om Linux, som også det operativsystemet vi skal bruke på de serverne vi har. Vi kunne kjørt noe annet, og det masse å velge mellom. Dere hører bare om Windows og Mac. Det liksom de to tingene dere har hørt om. Og så vet dere kanskje det at Windows på en server så kjører man ikke vanlig Windows 7, der kjører man Windows Server, så et eller annet årstall bak, som veldig, veldig bra. Og det som jeg synes knallbra, det at etter hvert nå så har man også fått god kommandolinjekontroll på en Windows Server. Mens tidligere så var det faktisk sånn at du måtte sitte og peke og klikke, så kan du nå konfigurere opp en Windows Server fra kommandolinja. Men vi bruker Linux. Det ene grunnen til det jo selvfølgelig at det gratis. Det åpen og fri programvare. Det andre at det et lite alternativ til Windows-dominansen som der ute. Og så det at jeg synes det viktig. Det masse gode grunner. Så Linux, det operativsystemet vi skal bruke. Egentlig heter det GNU Linux. Kanskje vi skal si noe om det etterpå. Men Linux kommer i mange innpakninger. Så den innpakningen vi skal bruke, eller distribusjonen, det Debian. Men det finnes mange andre innpakninger. Og grunnen til at man har det, det rett og slett at man tar operativsystemet, og så pakker man med det man synes at man trenger av programvare. Debian består av absolutt alt. Du kan få hva slags programvare du vil, og det kan du også på de generelle andre distribusjonene, hvor Ubuntu den som mest kjent. Men, jeg vet ikke, du har Fedora som noen liker, du har Red Hat som da den kommersielle versjonen, du har SUSE Linux, du har masse, og så har du alle de her som gøy, ikke sant? En teologisk Linux-distribusjon, en for kjemikere, en for folk som har lyst til å holde på med sikkerhet og så videre. Som rett og slett operativsystemet pluss den programvaren du trenger for å være teolog, kjemiker eller hva du vil. Det vi bruker en generell distribusjon som gjør at hvis dere nå senere har lyst til å installere en Minecraft-server i løpet av kurset, så må dere selvfølgelig gjøre det for min del. Det eneste begrensningen i det kurset her, det at blir det himla mye trafikk på den serveren, eller dere blir hacka igjen, så blir den tatt ned. Men ellers så kan dere installere hva dere vil i tillegg til det jeg ber dere om. Okay? Så det noen som har kjørt Minecraft, og det kjempegøy med det. Og det mye annet man kan gjøre også. Så installasjon av Linux. Det som alle andre ting. Du dytter inn en minnepinne eller en CD hvis det en disk drive på maskinen, og så booter du maskinen og så installerer det. Den biten får ikke dere lov til å gjøre fordi at vi gjør det på virtuelle maskiner, og det er himla kjedelig. Det bare en svart skjerm, masse tekst hvor du sier ja, nei, ja, jeg vil ha med det og det og det, og det vil jeg ikke ha med. Og på en måte det utrolig strømlinjeformet nå til dags, det å installere selve operativsystemet. Det vi skal gjøre mye av, det å installere programvare. Så det kommer dere til å lære. Så skal vi si litt om tjenestedrift, som knyttet til det å jobbe i en terminal, og så kanskje jeg kommer tilbake og sier litt om Linux. Når jeg ferdig med den pratingen her, så tar jeg litt eksempler på kommandolinja, men hovedpoenget den uka her, frem til neste forelesning, eller 5. september om dere vil, det at dere skal bli kjent med kommandolinja. Og da må dere som sagt gjøre det kurset. Ja, ja, ja. Som jeg glemte å klikke på da. Vi kan klikke på. Minn meg på det at vi klikker på det kurset og ser på det etterpå. Installasjon, operativsystem, da har vi snakket om. Programvare. Det nøkkelordet pakkeprogram da, som vi sier på norsk. Eller på engelsk, package manager. Og da har vi mange store. Debian bruker apt. Gudene vet hva det står for. Ingen anelse. RPM, mye lettere, for det står for Red Hat Package Manager, så det ikke så vanskelig. Emerge, husker ikke hvem som bruker det en gang lenger. Under apt her, så ligger det DPKG, som Debian Package Manager. Men uansett, apt den vi skal bruke. Da, hvis du skal installere noe, så heter det altså apt-get, som navnet på det programmet som kontrollerer det her. Og så sier du install og navnet på det du skal ha. Så hvis du skal ha Apache, så skriver du apt-get install Apache. Og da installerer den Apache og alt det som trengs av støtteprogramvare.
Fordi at når du installerer en ting, så er det avhengig av mye, mye annet. Og det her gjør de her pakkebehandlerne automatisk for oss. Og samme kommer det sikkerhetsoppdateringer og sånne ting, så gjør apt alt sammen. Er apt best? Nei. Apt, hvis dere googler apt get eller bare apt, så vil dere finne mange fine artikler som henger ut det for å være et inkonsistent, eller nei, inkonsekvent program med masse rare ting. For det heter apt-get for å installere, altså apt-get-install. Men hvis du skal søke, så bruker du apt-cache. Altså det er masse sånne rare ting, men til den bruken som vi har i kurset, så er det, så er det rett frem. Men det er mange som liker å hate apt, men det er noe det vi bruker. RPM, ja, kanskje det hakker bedre, de slipper i hvert fall alle denne rare navngivningen. Vedlikehold, kjempelett. Apt-get. Upgrade. Og det er det du gjør. Det er ikke noe mer enn det. Det kan du sette opp til å gjøre automatisk hvis du vil. Men det gjør man som regel ikke på serveret. Ikke sånn helautomatisk. Og det er fordi at hvis du oppgraderer en tjeneste, og så slutter serveren å virke, og så er det 1000 folk som er avhengig av at den virker. Nei, så du må teste oppgraderingen på en annen maskin før du ruller det ut, som man pleier å si. Ok. Nå får jo dere en virtuell server av meg, som det er forventet at dere skal bruke i kurset. Okay? Det er forventet at dere bruker den, og grunnen til det er at jeg skal kunne hjelpe dere. Det betyr at for eksempel hvis dere kjører serveren sånn som bare står i 7 steiner, så kan jeg gå inn i konsolen til VMware, og så kan jeg fortelle at den der maskinen må startes på nytt. Eller jeg kan gå inn på disken og rydde opp før operativsystemet har startet opp. Så nesten uansett hva dere gjør, så klarer jeg å rydde opp. Jeg har reinstallert en maskin en gang, og det er det verste som skal man aldri gjøre. Men uansett, så den maskinen bruker dere. Men hvis dere har lyst til å leke på egen hånd, helt sånn uten at jeg skal forstyrre dere, eller har lyst til å gjøre det på annet utstyr, så har dere de tre valgene her da. Det ene er at dere tar og installerer Linux på den datamaskinen dere har, og lar Linux styre alt. At dere bare har Linux. Det er litt tøft. Det er ikke alle som liker det. Så dermed så prøver man å ha begge deler. At du har en Windows sammen med Linux, og da kan du enten ha dual boot, sånn som disken blir delt i to, og så kan PC-en, og det er ikke så vanskelig, kan du velge om du vil starte opp Linux eller Windows, avhengig av hvilket humør du er i, eller noe sånt. Det er det veldig få som gjør. Det var ganske populært tidligere, men det man gjør nå, det er virtualisering. Så det betyr at dere installerer en virtualiseringsprogramvare på deres egen laptop, for eksempel VirtualBox, og så kan dere kjøre Linux inne i den VirtualBoxen, men samtidig med at dere kjører Windows. Så har dere en relativt god laptop, så går det helt fint. Det der kan du for så vidt gjøre motsatt vei også. Og det finnes selvfølgelig masse andre leverandører enn VirtualBox. VirtualBox er bare gratis. Og hvis du gjør det fra Linux, og så skal du kjøre Windows virtualisert, så er ikke det så populært, for at du har kanskje ikke nøkkelen til lisensen, men uansett. Er det her aktuelt? Nei, det er veldig få av dere som kommer til å gjøre det her. Men bare som hvis dere har lyst, så er det virtualisering som er tingen. Hvis det er noen av dere som har tenkt å drive med webutvikling, som for så vidt er del av det PHP-kurset på våren, så vil dere oppdage at veldig mange utviklere kjører med en virtualisert Linux-maskin for å teste de løsningene de lager. Også Mac-brukere gjør det. Altså i stedet for å skaffe seg en server som de betaler for, så har de bare en Linux-server som kjører virtuelt på deres egen laptop. Og det her vet jeg ganske mye om. Så, men hvis dere er fornøyd med den serveren som dere får fint av meg, så slapp av og ikke gjør noe mer. Så har jeg av og til da, altså hvis dere skal drifte server eller tjenester, er det noen som kjennetegner det. Og så begynte jeg på en liste, og så kom jeg ikke så langt, men i hvert fall noen av de tingene som er litt komisk, det ene er at du har ikke noe fysisk skjerm og tastatur som regel. Selv ikke når du kommer inn på et digert serverrom, så er det sånn at de her serverne i utgangspunktet har det. De har gjerne da én skjerm og et tastatur som alle sammen deler på, og så er det litt forskjellig hvordan det er koblet opp. Men du har ikke den samme tilgangen som du vanligvis har. Og så har du generelt ikke tilgang til serveren din. Så de der to punktene de henger så tett sammen at jeg blir alltid litt flau når jeg tar opp lista mi.
Andre ting som kunne stått der jo krav om oppetid og sånne ting. Altså servere, de skal være oppe og gå hele tiden. Det skal utrolig lite til før folk blir sur når ting ikke virker. E-post som ikke kommer frem, eller printtjenester som nede. Og Gud bedre, hvis de ikke kommer til på harddisk, altså på nettverksdiskene, så blir de sure med en gang. Så det burde kanskje stått på lista. Det andre som er litt typisk, det er at det er et kjempestort mangfold. Og det er mangfoldet kan være på flere nivåer, men her tenker jeg egentlig på tjenester og programvare. Og for å håndtere noe av det her, da, så, eller i hvert fall det vi kurset her, da, så løser vi den mangelen på fysiske skjermer. Det gjør vi med virtuelle skjermer. Så da bruker vi screen. Det betyr at når dere er inne på denne serveren deres, så kan vi bruke screen for å få opp flere skjermer. For det er litt sånn kjedelig å bare ha det ene vinduet. Ikke sant? Du fikk opp de her linjene når du tok opp putti. Så har du bare ett vindu hvor du kan holde på. Og det er det eneste du har. Men hva hvis du skal gjøre noe annet da? Da må du avbryte det du holder på med, og så må du... Nei, du bruker screen, som gir deg flere sånne vinduer virtuelt. Så det screen må vi lære oss å bruke. Den fysiske tilgangen den løser vi vanligvis ved å koble oss til med SSH, som altså er secure shell, altså rett og slett bare en sikker forbindelse, en kryptert forbindelse inntil skallet, eller kommandolinja på serveren. Og det programmet vi brukte, det var PuTTY. Ikke sant? Sitter du med en Mac, så tar du opp terminalen, og hva heter programmet der? Der heter programmet faktisk bare SSH. Så på Mac-en når du har terminalen oppe, så skriver du SSH, og så servernavnet, og så er du ferdig. Det andre vi gjør for å klare å overleve, det er at vi skripter alt. Så når vi har gjort en operasjon, så enten tar vi vare på konfigurasjonsfilene, helst med versjonskontroll. Ja, vi må lære dere litt Git i løpet av kurset, litt randet. Eller så lager vi et skript som gjør alle operasjonene for oss. Nå tenker dere at når du skal installere et eller annet, så må du gjøre 10-15 operasjoner i stedet for å prøve å drive og huske det der som du ikke klarer. Så legger du alle kommandoene inn i et skript, og så har du det. Og så tenker noen, ja, er det noe vits da? Ja, det er en vits hvis du skal gjøre det mange ganger. Ja, da skjønner alle sammen at det er åpenbart. Men selv når du har gjort det bare én gang, så er det dokumentasjon på hva du har gjort. Så prøv alltid å tenke på det. Ok. Jobb i en terminal. PuTTY, det gir oss en terminal. På Mac så gir terminal oss en terminal. Eller et skall. Vi bruker Bash. Men det er en hel haug med andre. Hvis dere skal prøve noe annet, så anbefaler jeg Z-shell. Den er... Og hva er det som er forskjellen mellom det her? Jo, det er hvor brukervennlig det er. Altså når du sitter i Bash, og så begynner du å skrive de to første bokstavene på et program, så trykker du Tab, så vil den prøve å fullføre det for deg. Og trykker du Tab en gang til, så vil den prøve å gjette hva du skulle brukt etter det programmet. Om det er et mappenavn eller filnavn og så videre. Du kan bla i historikken opp og ned, du kan søke i historikken med Ctrl-R, og så videre. Altså alle de her tingene som gjør det lett å bruke, det er en egenskap til skallet. Selve kommandoen du skriver er i 99% av tilfellene den samme. Så når du skriver echo hello world, så skriver du både det i Bash og i Z-shell. Yes. Hva er forskjellen mellom Bash og Z-shell da? Nei, forskjellen mellom Bash og Z-shell er at Z-shell har andre løsninger for alle de her snarveiene og for å jobbe hurtig. Så ingen av oss skal bruke noe annet enn Bash hvis ikke vi eksplisitt har satt oss ned og lest om Z-shell og syntes det hørtes immer kult ut. Er det Bash lettere? Bash fordi det er verdensdominerende. Altså, alle maskinene kommer med det som standard nå til dags. Så kan du Bash, så vet du at det kan alltid virke. Og sitter du på en maskin, så kan du velge. Altså hvis maskinen er satt opp til å ha Z-shell som standard, så skriver du bare Bash, og så plutselig så har du Bash i stedet for. Så derfor så bruker vi bare det. Dokumentasjon. Dokumentasjonen er ikke så god. Men du kan prøve mannsidene. Og mannsidene de er kjempeutfyllende, men nesten umulig å skjønne ofte. Uff. Og så har de infosider, som er nesten like ille. Så ofte så ender vi opp med å måtte google litt.
Hvis du da vet hva kommandoen heter, og så har du lest mannsida, så du vet omtrent hva du skal gjøre, så kan du google hvordan du skal bruke det. Men veldig ofte så er eksemplene i dokumentasjonen dårlig. Eller helt fraværende. Er det noen som vet hvorfor? Det er fordi at vi mennesker er så utrolig late. Husker du at jeg sa at dette er lagd av frivillige? Jo, så det er frivillige folk som har lagd de her programmene, som har lagd alt sammen. Og hva er det som er morsomt? Det er å lage ting. Og dokumentere det etterpå og fortelle alle andre hvordan de skal bruke det. Nei, det er ikke så gøy. Så de lager noe kjempebra, så vidt de gidder å skrive dokumentasjonen, og så slipper de det fri. Og problemet er da sånne som oss, som ikke har brukt det før, som da blir litt irritert. Men velkommen i klubben. Ok, bare et lite utvalg kommandoer. Dere skal kjøre det her kommandolinje-krasjkurset, hvor dere vil gå gjennom og bli tvunget til å gjøre det her, men jeg skal bare på en måte forklare filosofien. Filosofien i kommandoene er at de er korte, en, to eller tre bokstaver typisk, som er forkortelser for det du skal gjøre. Og det er så mange bokstaver fordi at du skal være kjapp. Alt dette er lagd for at du skal kunne operere på tastaturet, og hvis du da kan touch i tillegg, som jeg dessverre ikke kan, men hvis du kan det, så kan du jobbe skitfort. Så da bruker du LS for å liste opp noe. Men det som er litt problemet, det er, nå hører dere allerede, LS for å liste, ja, men hvorfor ikke LT da? Første og siste bokstav. Altså, det er problemet, det er ikke alltid så lett å vite hvilke to bokstaver som er brukt. Ok? Mens CD, som står for Change Directory, det går bra. Så, det er noen ganger helt åpenbart hva det står for, andre ganger så er det vanskelig. Hvis dere går til PowerShell i stedet for, så har de to varianter. Den ene varianten er hvor du må skrive kjempelangt hva det heter. Og så støtter de også de korte variantene. Så hva gjør vi? Jo, det viktigste tingen vi gjør er filbehandling. Altså vi flytter oss rundt i filsystemet. Vi finner ut hva som er der, og vi lager ting. Så da ser du en lista her nedover at du kan opprette en mappe. Og det er en av de kommandoene som er mer enn to bokstaver. Make directory er liksom ideen der. Og da lager du bare en mappe. Akkurat sånn som i Windows Utforsker, hvor man høyreklikker og velger new, ikke sant? Og så velger du new folder. Her lager du bare en make dir. CD, da endrer du mappa du står i. Og det er da i stedet for å drive og klikke rundt i Windows Utforsker. Fordelen med det her er at du kan flytte deg innmari langt på ei kommando, mens i Windows så må du sitte og drive og klikke mye da. Men selvfølgelig så kan du bruke PowerShell på Windows, så går det veldig bra. Kopiering, CP, ok, den kan vi gå med på. MV for move, ja, jo da, det klarer vi også. Husk på en liten ting at det finnes egentlig ingen rename-kommando. Så hvis du skal endre navnet på noe, så gjør du det med move. For da flytter du den. Altså det gamle navnet var gammel fil, og det nye navnet er ny fil. Da bare flytter du fila. Jeg viser deg etterpå for så vidt. Og RM står for remove. Ja. Så etter hvert så vil dette sitte i fingrene, og dere vil jobbe effektivt. Litt sånn diverse. Dokumentasjon, det er altså mann for manual, og så navnet på kommandoen. Og så info. Etter hvert vi skal feilsøke tjenestene våre, hvor vi også har lyst til å prate på protokollnivå, så kan dere bruke Telnet. Det er veldig godt, veldig artig, for at alle de protokollene er tekst. Så hvis dere har lyst til å se hvordan HTTP ser ut, altså nettleseren viser jo seg en nettside, og så klikker vi på en lenke med hva er det som egentlig skjer da. Det er det vi skal finne ut da. Da kan du bruke Telnet for å se på det. Hvis du trenger å se på en nettside på serveren din, som ikke har noe grafisk display, den har ingenting, så har du tekstbaserte nettlesere. Hvor ja, Lynx er den som kanskje brukes mest, det er en som heter Lynx. Ja. Det er rett og slett du kan google for eksempel, eller du kan få opp tekst, men du får selvfølgelig ikke opp bilder da. Siden det er kommandolinja du gjør det på, så får du jo bare opp tekst. Men uansett, det hjelper deg litt.
Vi kommer etter hvert, når vi har rota til nok på maskinen vår, så vil vi få behov for å se hva som foregår. Og et program, det er knyttet til en prosess. Så en prosess, det er en aktivitet som foregår. Og hvis du har lyst til å se alle som går, så kan du skrive PS, og så lister den opp alle dine prosesser. Det skal vi se litt på. Og vi kan drepe en prosess med å si kill. Det er ikke så ille. Vi skal helst ikke gjøre det, men hvis vi må, så må vi. Akkurat sånn som... Ja, så må du skrive nummeret. Ja. Du kan bruke en variant som heter kill all, og da kan du skrive navnet i stedet for. Sånne ting som dette da, det vil dukke opp underveis i kurset. Ikke sant? Det er ikke sånn at det er meningen at dere skal huske det alt sammen nå. Ja. Topp. Hvis dere har lyst til å se alt sammen. Hvis serveren din begynner å bli treig, for eksempel, lurer du på hva som foregår, så kan du bruke topp. Ok. Alt det der, crashkurs. Og så kommer den ugreie biten. Hvordan redigerer vi filer? Vi sitter altså på kommandolinja, så vi kan ikke ta opp Notepad eller Word eller hva vi vanligvis pleier å bruke for å redigere. Vi skal gjøre det på serveren, gjennom Putty eller gjennom terminal. Så da må vi ha en tekstbasert editor. Og da er det selvfølgelig mange å velge mellom der også, men det er to store og en haug med mindre viktige. Så de to store som driver og kjemper mot hverandre, de heter Emacs og Vim. Jeg bruker Vim. Det beste som finnes. Dere kommer til å hate det. Emacs er litt lettere å bruke, men dere kommer til å hate det også til å begynne med. Derfor så bruker dere... Er det Nano eller Pico? De to er helt like, nemlig. Det er det som er... Jeg tror det er Nano som er installert som standard. Så jeg skal vise dere Nano etterpå. Den har en liten sånn hjelpelinje nederst som gjør at dere ikke trenger å huske alt for å klare å bruke det. Mens Vim og... Ja, spesielt Vim er helt håpløs før du har lært deg å bruke det. Men det er en grunn... Altså, jeg skal være helt ærlig. Hvis dere har tenkt til å drive med drift da, senere, hvis dette var såpass gøy, og så tar dere noen flere kurs på Høgskolen i Sør-Trøndelag og vil ha det som jobb, så er det vel anvendt tid å lære seg Vim. Fordi at den støtter alle de konfigurasjonsfilene som dere kommer til å redigere. Den vet hvordan det skal se ut, og den gjør det som en vanlig IDE gjør for dere. Den fargelegger og styrer og ja, gjør det ganske fint for dere. Men til å begynne med nå, så kommer dere til å bruke Nano, mens jeg kommer alltid til å bruke Vim, og det er ikke fordi at, det er bare fordi at jeg synes det er mye bedre. Det er ikke for å plage dere. Ja. Jeg nevnte det her med GNU Linux. Ja, jo, vi kan godt si det. Altså, GNU, det er jo merkevaren, skal vi si det sånn, til Free Software Foundation. Altså, det er på en måte en hel pakke med programmer som ligger oppe på operativsystemet, som faktisk gir oss alt det vi trenger. Men under der så ligger operativsystemet, og det heter Linux. Men GNU alene, eller Linux alene, gir egentlig ingen mening. Så egentlig så burde vi altså alltid sagt GNU Linux, men det er det ingen som gjør. Men jeg vil bare si fra til dere at det er sånn virkeligheten er. Og at uten Free Software Foundation så hadde du ikke hatt noe Linux. Selv om det er selvfølgelig utrolig artig at han som oppfant Linux, han var en finne, Torvalds Linus, og det er fint og flott. Men uten GNU og Free Software Foundation så hadde det ikke vært noe å bruke. Det hadde bare vært operativsystemet, og det er veldig kjedelig. Så det går det an å lese om, og jeg er veldig opptatt av fri og åpen programvare. Jeg synes det er noe som... det er artig å bidra til, og det gjør at det blir immer mange gode tjenester gratis tilgjengelig, fordi at man jobber noe som heter dugnad, og det er vi nordmenn vant til. Så tenk på det. Det er forresten også en veldig god måte å bygge seg en CV på, hvis dere faktisk har lyst til å få en jobb etter hvert, så er det å delta på diverse prosjekter, og vise at dere faktisk har gjort noe. Linux-distribusjoner har vi pratet om, så det er vi ferdig med. Og det er, jeg vet ikke i Debian om det er 20 eller 50 000 programmer der nå, men det er et vanvittig
90 til mangfold av forskjellige programmer. Og dere merket bare når vi så på den bitte lille lista av editorer, at det er masse forskjellige programmer som gjør det samme. Fordi at folk er uenige, de har forskjellig smak, og så lager noen det, og så lager noen det, og så står vi der da som bruker og lurer på hva som er best. Og det kan man bruke mye tid på. Eneste grunnen til at det faktisk fungerer med alle de her folka som krangler, er at man har blitt enige om én ting, og det er LSB. Linux Standard Base. Uten det så hadde de her Linux-distribusjonene krangla som bare det. De hadde vært uenige om hvor ting skulle være, og sånn var det. I 93, når jeg startet på universitetet, for kjempelenge siden, så var det altså sånn at installerte du en utgave av Linux, og en annen, så ville de installere filene på forskjellige plasser, og du kunne på en måte ikke sammenligne de og ikke bruke hverandres pakker. Men nå til dags så har du LSB, og kanskje den viktigste komponenten som er den filesystem hierarchy standard, som rett og slett forteller hvordan filsystemet skal være. Har dere et forhold til filsystem? Yes, det har dere. Dere går i Windows Utforsker, og så ser dere en C. Klikker dere inn på den C-en, og inni den mappa så ser dere Windows-mappa, som er viktig. Så ser dere en mappe som heter Users eller Brukere, og litt andre mapper, ikke sant? Hvis dere er så dristige at dere går inn i Windows-mappa, så vil dere se at den har en gitt struktur. Hvis ikke, så kan dere gjøre det senere. Akkurat det samme er den standarden her. Den forteller hvordan filene skal fordeles. Hva skal være hvor? Fordi at det skal være orden i sysakene, og så videre. Så det her er for oss ekstremt viktig, fordi at det gjør at vi kan finne tingene vi trenger å holde på med. Så rota på filsystemet, altså der du starter, og du nå velger å si at det er øverst eller nederst, det er ikke jeg så opptatt av, men der du starter på Linux, det er skråstreken. Det tilsvarer da gjerne denne C-en på Windows. Men det som er litt rart på Windows er at du gjerne kan ha flere bokstaver, ikke sant? Mens på en Linux-maskin så har du definert et rotfilsystem som starter på rota, som er den skråstreken. Hvis du går inn i den mappa, så finner du i hvert fall de undermappene der. Og da vil dere vite at bin, det står for binary, altså rett og slett et program, ferdigkompilert kode. Og så nedover her så er det ikke så mange av de her som er viktige for oss i kurset, men etc, etc, eller diverse mapper. Det er den aller, aller viktigste mappa, for der ligger konfigurasjonen. Alt er kontrollert derfra. Så hvis du lurer på hvordan Apache er satt opp, så går du inn i den mappa. etc Apache. Bang, så ligger konfigurasjonen der. Så det er det aller viktigste vi skal hente ut derfra. Så har vi de to her nede, temp og var. Så i temp, der ligger, samme som på Windows, midlertidige filer. Filer som kan slettes når som helst, og spesielt når maskinen booter opp på nytt. Det gjør vi veldig sjeldent med en server, i utgangspunktet aldri. Og i var, der ligger det variable data, som altså er data som programmer genererer, men som må vare lenger enn en reboot. Det beste eksempelet der er databaser. Så har du satt opp en databaseserver, så ligger det inner var. Har du, ofte så ligger hjemmesidene til Apache under var, var www, og så videre. Men bare husk på den forskjellen mellom temp og var, at begge deler er mapper som programmene skriver til, men temp er data som kan kastes, mens var er data som du må bevare. Men de driver jo og endrer seg hele tiden. Den andre tingen vi skal hoppe inn i, det er USR, eller userland. Det er rett og slett det som ikke lenger er operativsystemet, men som er det som GNU har produsert. Egentlig alle de programmene vi bruker. Hvis du er inne i den mappa, så gjentar en del av mappene seg. Du får en ny bin-mappe, altså binaries, hvor alle programmene ligger. Ja. Og resten er det ikke så nøye med. Så til slutt så har du local, og det er hvis du skulle finne på å kompilere noe selv, så må du be om at det blir installert under user local. Altså hvis dere bruker denne configure, make og make install som læreboka prater om, så må dere passe på å konfigurere det så det installeres under user local. Ja. Og da skal jeg ta og vise kommandolinja i et par minutter, og så skal vi være ferdige for i dag.
Så jeg da, som har veldig mange servere å leke meg med, jeg bruker PuTTY Session Manager. Og da kan du, hvis du har lyst, drive og starte opp mange av de her samtidig, men nå skulle vi bare på... Jeg skal holde meg på IB101 inntil vi alle sammen har fått våre nye virtuelle servere. Jeg har ikke engang gitt til meg selv, så vi er i samme båt. Og som dere så, så var den der forhåndskonfigurert med svart på hvit. Så de ekte nerdene har altså grønn på svart, vanligvis. Det som vi ser foran markøren her, det er det som dere vil lære deg i kurset. Det er det som kalles prompte, eller det som spør deg om hva har du lyst til å gjøre. Og så bak den så skriver du det du har lyst til å gjøre. Og det prompte, det kan du konfigurere akkurat sånn som du vil. Hvis dere ser på nå, så står det hvem jeg er logget inn som. Og så står det en alfakrøll og navnet på serveren. Men dere ser at det står jo ikke IB101 der. Nei, IB101 er bare et alias som er litt lettere å huske enn MolsWeb3. Og hvis noen lurer på hva slags dustete navn det er, så er det IT-avdelingen som har kommet på det. Så det står vel for Molde. Aner ikke hva S-en står for. Web, det er fordi at det er en server som skal drive med webtjenester, og så er det nummer 3. Men IB101 er mye lettere å huske. Nei. Ja, det er masse muligheter her. Og så det neste som kommer, det er mappa du står i. Altså, hvor er du den? Ikke sant? Når du har Windows utforsket, så står du jo der hvor du er. Mens her, så hva er den der tilde da? Den der bølgen her, den kaller vi tilde. Og det er rett og slett en kort variant av hjemmeområdet ditt. Så akkurat nå skal jeg gå til var.www. Nå ser dere at promptet endret seg, for nå står jeg i den mappa der. Så det forteller meg hele tiden hvor jeg er. Sånne prompt som det her kan du ha kjempeavanserte. De kan være fargelagt, de kan inneholde mye andre ting, men det her er standardoppsettet når dere logger inn. Hvis dere lurer på hvor, altså hvis det promptet er satt opp annerledes, og dere lurer på hvor dere er, det her må dere gjøre i det kurset også, så kan dere bruke print working directory, altså skrive ut hvor du er. Ja, jeg var i var.www. Så sånn er greia. Det fungerer veldig greit. Nå skrev jeg cd/etc/, og så skrev jeg A, og så trykte jeg tab. Og da ser dere at den foreslår alle alternativer som er, og så hvis jeg da ser at ja, det er Apache, så kan jeg skrive APA, og så tab for å gå videre. Så det som dere, hvis dere virkelig velger, bare blir litt kjent med kommandolinja, bruker de her tingene, så går det veldig kjapt. Og det er klart at dere kan også drive og bruke pilene opp og ned. Nå blar jeg historikken, ikke sant? Dere husker at det første jeg gjorde var at jeg gikk i var.www-mappa, og så tar jeg pilen ned, så tok jeg print working directory, og så gjorde jeg det der, og så tok jeg clear. Og hvis jeg går videre nå, så er det ikke noe mer i historikken. Og så kan jeg bla opp igjen. Ja. Det der blir litt tungvint hvis historien blir veldig lang. Så det er ikke meningen at dere skal huske det her, men da kan dere, etter hvert så husker noen av dere, kan dere bruke Ctrl-R. Og når jeg sier Ctrl og så en eller annen bokstav, så trykker vi det samtidig, ikke sant? Ctrl og R. Ctrl-R, og så slapper jeg det. Og da skifter promptet sånn, reverse incremental search. Så hvis jeg nå har lyst til å gjenta den der kommandoen hvor jeg gikk til mappa var.www, så trenger jeg bare huske en eller annen bit som er unik fra den kommandoen. Og jeg tror at det var den eneste gangen jeg brukte to W-er. Poenget mitt er bare at hvis dere bare investerer litt tid på å bli kjent med kommandolinja, så blir dere utrolig effektive. Så gjør det. Gjør det kommandolinjekurset og bli kjent. Og så skal jeg gi dere tips underveis hele veien. Det var to ting jeg skulle. Det ene var teksteditor. Det må jeg vise dere. Og det andre det var at jeg skulle klikke på lenka til kurset for å se hva som skjedde. Så vi skal bruke Nano.
Forresten, hvis dere har skrevet masse sånn som det her, og så oppdager dere at det er feil, så kan dere selvfølgelig trykke backspace og ja. Eller Ctrl-C. Ctrl-C. Så Ctrl-C det avbryter det dere holder på med. Så ja. Kommer langt med Ctrl-C og Ctrl-R. Skal vi ta andre ting senere. Nano. Her skal jeg gå til ja, hvordan er den kjappeste måten å komme meg hjem igjen til, altså for nå står jeg jo her, ja. Hjemmemappa mi, det la jeg nesten ikke merke til hva er, men hvis du bare skriver CD, så kommer du hjem. Og hjem, det betyr rett og slett, oversatt til Windows-språk, så betyr det My Documents. Altså den mappa hvor jeg har full kontroll, hvor jeg eier alt. Og så kommer vi tilbake til det her med sudo og root og sånn i neste uke. Dere trenger ikke kunne det for å gjøre kurset, ok? Så kurset gjør dere bare som dere selv. Så her er det vel ingenting. Så hvis jeg skal lage den der, jeg lagde jo den der fil.txt som het hello, som hadde hello world som innhold. Hvis jeg skal lage den med nano, så skriver jeg altså programnavnet nano, og så filnavnet som jeg har lyst til å enten opprette eller redigere. Enter. Så skriver vi noe bortover. Det ble ikke hello world den gangen her. Og så hjelp! Eller det føles i hvert fall sånn av og til. Og så fester jeg replikket her nede. Så står det den hatten først. Det står for kontroll. Så når det står... hva står det her da? Exit er borte, kanskje den vi kan bruke mest. Så når det står hatt X, så er det kontroll X. La oss prøve det. Kontroll X. Så da prøver jeg å gå ut av skriveprogrammet, og så spør den, har du lyst til å lagre det her? Og så står svaralternene mine her Y eller N eller Ctrl-C. Så Y. Og så et N til på slutt. Så hvis jeg nå bruker den katt igjen som jeg har hatt med, så sier jeg, jo, det gikk bra, jeg klarte å lagre det her. Hvis jeg nå har lyst til å gå inn i nano igjen, og så har jeg lyst til å fjerne den linja der, så kan jeg selvfølgelig gå ned og så gå bakerst, eller kunne jeg gått end to line og så videre, men i stedet for å gjøre det, så går det an å snike her borte, står det cut text, control K, altså, jeg bruker Vim fordi at den er utrolig effektiv, men nano har litt sånne enkle ting, så vi skal ta bort den linja der, control K. Så bare, selv om dere ikke har den her muspekeren hvor dere kan dra og velge teksten og sånn, så får dere gjort en del. Skal vi se. Hva hvis jeg nå, ja, det her er greit å vite. Hvordan kopierer vi tekst fra Putty? Enten for å lime det inn en plass, eller lime det, altså en annen plass. Venstreklikk. Og så bare drar du muspekeren. Ikke sant? Skal vi ta en, ja, vi kan godt være. Så jeg klikker der jeg har lyst til å begynne å kopiere fra. Venstreklikk, og så drar jeg med musa. Det som er markert nå, det er nå kopiert. Så hvis jeg nå tar opp Notepad, så kan jeg lime det inn som vanlig med Ctrl-V. Så bare husk det. Venstreklikk, og så beveger dere musa, så kopierer dere tekst. Da heller du inne, ja. Ja. Veldig bra spørsmål. Det merker dere fort når dere prøver, men det gjør vi. Så du kan begynne hvor som helst å dra. Så er nå da spørsmålet, klarer vi, nå har jeg kopiert alt det der oppe, klarer jeg å lime det inn? På Windows da, så vil det ofte gå bra med høyreklikk. I Putty, altså. Og de her tingene her, det er sånn som henger igjen fra Linux, så det er veldig uvant for oss, men Putty er en emulator som tar deg inn på Linux. Så, som sagt, venstreklikk, holde inne og dra muspekeren for å velge tekst. Høyreklikk for å lime inn. Ja. Greit, og det siste vi skulle gjøre, det var å stikke innom det kurset. Jeg skal bare vise dere det kjapt, sånn så vi slipper å... Ta. Der, ja. Da skal vi hoppe rett til introduction. Bla, bla, bla. Ja. Tror vi skal hoppe en til. Det den prøver å si fra til oss, det er
at kurset her lagd for tre forskjellige brukere. En Mac-bruker, en Linux-bruker og en Windows-bruker. I det tilfellet her så er dere en Linux-bruker, også dere som er på Mac. For i det øyeblikket dere tar opp enten PuTTY eller terminal og kobler dere inn på ib101.himmelet.no, så er dere på en Linux-maskin. Så det betyr at når vi kommer på, vi må vel gå enda et steg til her nå, før vi, her kommer en liste med masse kommandoer som faktisk fungerer i begge varianter. Så når vi ser her da, så ser dere at det er bittelitt forskjell. Altså, vi har jo allerede prøvd print working directory, så får du det svaret. Gjør du det på Windows, så får du et annet svar. Så det er noen små forskjeller hele veien, så prøv da å holde tunga bein til munnen at dere er på Linux-biten av kurset. Hvis dere har lyst til å lære PowerShell, så anbefaler jeg å gjøre kurset på nytt, men man ser på PowerShell da. Ikke vi gjør begge deler samtidig. Spørsmål? Nei, altså i det kurs i forhold til i det kurset her, eller mente du generelt i livet liksom? Nei, altså i det kurset her så bruker vi Linux, og dere må lære dere kommandolinja for Linux. Så hvis du vil lære deg PowerShell, som inntil i går bare var for Windows, så er det bare for egen nytte, ikke for kurset sin del. Nå så du veldig spørrende ut, så da svarte jeg ikke på det du lurte på. Nei. Vil du prøve å spørre en gang til, eller? Nei, ok. Nei, men uansett, poenget er at vi kjører Linux hele veien. Og vi skal, i det kurset her, så skal vi ikke bruke PowerShell. Så når jeg snakker om PowerShell, så er det bare for å prate det opp for de som er Windows-brukere, eller tror de kommer til å jobbe i en bedrift hvor de bruker bare Windows. Så kan du komme etterpå, så stiller du deg spørsmålet en gang til. Der har vi et spørsmål. Er folk i drift som bruker Linux, eller? Du får jobb på begge deler. Hvis du tar sånne små og mellomstore bedrifter i Molde-regionen, så vil de fleste bruke Windows, fordi at det er det de er vant til. Hvis du kommer til mer spesialiserte bedrifter, og bedrifter hvor det er utviklere, så er det mye Linux. Så her i byen så kjører Tibe, de har sin egen serverpark på Linux. Så har du en, altså alle de her reklamebyråene, de har det fordi at, ikke alle da, men en del av de har det fordi at de kjører webløsninger, og det er billigere å kjøre det på Apache og så videre. Men ja, i Molde så er det lettere å få jobb som en Windows-utvikler. I det store og det hele så jobbmarkedet er litt større for Windows, det vil jeg si. Helt klart. Men det er litt færre av dere da, som lærer Linux. Så fordi sånn, eneste grunnen til at jeg fikk jobb på Tibe, hvor jeg jobbet i flere år, var at det ikke var så mange å velge mellom. Så, sånn sett så er det en ferdighet som er verdsatt. Ja, jeg tror det holder det. Lykke til. Så ses vi. For de som har lyst, så er det lab. Er det på torsdag? Nei, i morgen. Ja. Så for de som har spørsmål, så stikker vi innom nede på A076. Ja. Hva gjør du det?